ny bane, og i dag kjører vi på Tallikbanen på Skjerva. Fantastisk område. Gleder meg masse til denne runden her. Vi var her for en liten stund siden, og i dag skal vi kjøre en liten spesialutgave. Fått mange kommentarer i feltet om at jeg må spille en challenge mot kameramannen. Og discgolferen er jo ikke bare en kameramann. Her har vi mange som bidrar. Vi har Benny som er med, ofte med på en del TikTok-videoer, er med på en del runder. Vi har Mr. Edit nummer 1 her. I tillegg så har vi Mr. Edit nummer 2, men han vil holde seg bak kamera i dag. Så vi kjører ettersett av meg mot dere kjører pargolf best shot. Ja. Som tror du det går da? Nei, burde vel slå deg ganske soleklart der. Er du enig i det? Hva tenker du er realistisk? Mellom 7 og 10 kast, kanskje? Mellom 7 og 10 kast, ja. Mr. Edit, hva tenker du? Hva er din dom for runden? Jeg tenker jo at, at byrden ligger på deg. Ja. Og ikke på oss. Ja. Jeg tror vi slår deg. Mm. Vi får se. Jeg gleder meg masse til å spille runden uansett. Så bli med. Da begynner vi på hull 1, 82 meter, par 3. Skiltet her er ikke en mando, men du vil kanskje komme så tett på den som mulig. Heise inn her for å få en birdie. Er det en mulighet for å få en birdie på det hullet her, tenker du, Benny? Ja, det er jo en mulighet, men det er litt lengre til åpningen enn hva det ser ut på videoen. Ja, får vi se da. Vi begynner hull 1 nå. Prøv, så ser du. Den er ikke så tung. Altså, jeg ser jo et lite håp om å kanskje hente et kast på allerede på hull 1 nå. Det var fader meg ikke mye om å gjøre. Det er ganske nære den vandoskiltet, men den går. Den lever. Jeg tror min er nærmest. Altså uansett. Du bruker din hvis du kan kaste deg lett fort, eller? Ja. Uff, det er bra forsøk. Det var nært. Benny. Jeg er positiv. Det er liksom du har bært oss gjennom hele tiden. Nei. Du sa at det var helt umulig, sa du. Altså, jeg klager ikke på den driven her. Og selv om vi spiller pargolf, så er den på plass. Mr. Scandinavia. Vi låter den nå. Hull 2, 62 meter på et tre. Fin start for meg, men det hullet her vet jeg er litt vanskelig. Jeg er kanskje egentlig et forhånd kast, men det er kanskje en sånn rolig turnende backhand som er det beste. Hva tenker du, Benny? Jeg vil jo kaste forehand. Veldig lett å få en kick på trea rundt det hjørnet der. Så er det jo en ekkel putt på slutten her da. Du vil gjerne ligge tett på. Det er meg først på tid da, gutter. Kommer jeg bare litt ut her nå, så jeg er fornøyd. Uff, det er krise faktisk. Du kan gå først, Benny. Vi switcher opp litt, tenker jeg. Hvor krapp er den svingen da? Den er krapp, det er derfor jeg tok fjellen. Det er en så krapp altså? Ja. Ja, ok. Nå går det noen oppi der. Dette var litt vrient, kjente jeg. Her var ikke... Det er ikke her jeg egentlig hadde hoppet på. Hva er det nå, altså? Jeg har egentlig ikke så mye her. Oi! Det er et rart kast, men... jeg tror faktisk jeg får ganske godt betalt for det dårlige kastet der. Så den tar jeg. Sjukt ufortjent. Det var ikke noe drøm, som noen pleier å si.
helt perfekt. Den var ganske fin, tror jeg. Veldig, veldig bra. Dette er liksom hakket lenger enn det jeg ønsker, da. Og nå må jeg begynne å tenke sånn, de setter jo den på to forsøk, det er ikke noe å lure på. Skal jeg gå for den, gå for birdie, eller skal jeg safe litt? Så vi kjører sånn medium, jeg. Kom igjen, da. Oh, han tar litt på to! Nå skal du begynne å sette ting. Fy deg selv litt skryt. Det var bare så vidt. Oi, oi, oi. Da er vi på hull 3. 77 meter par 3. Egentlig et ganske rett kast, er det ikke det, Benny? Jo. Her kaster du over en kul på første kastet. Du ønsker å ligge så nærmere kurv som mulig for å få en enkel putt. Er det liksom egentlig bare langt høyere som gjør det vanskelig her? Er det et hull du tenker er mulig å få bølle på? Det er jo stor mulighet for det. Få kaste først jeg da. Få ta tipeden. Nei! Der. Så er det langt ifra. Kjempefornøyd. Det gjør jeg også. Så da er vi like langt. Nei, jeg så den ligge helt nedi der. Det er vel ikke akkurat en putt. Men jeg skal gi det et forsøk. Ikke så verst forsøk, faktisk. Gå først, du. Så går du for den. Nei, det var jo ikke et veldig bra forsøk. Det var jo ikke det. Tapper du det her, eller, Benny? Tapper du den, eller? Da har vi kommet oss til hull 4. Første par 4. 134 meter. Ganske spesifikk kast her. Er det lett å bli grådig? Det er den svingen her som er ganske avgjørende. Kommer du forbi den, så har du et enkelt innspill, men treffer du noe her, så er du vel ute og kjører. Hva blir deres strategi her, Benny, dere som er to? Det blir jo det at du prøver å kaste en forehand første kastet, så du kommer i åpninga, og så er det jo å kaste seg opp for så å gå for putten. Ny mulighet for birdie, eller blir det aggressivt her? Her er det jo, burde det jo være en mulighet for birdie. Det hullet her synes jeg er vanskelig. Her er egentlig alt sitter på første kastet. Nei! Ja. Ikke dit jeg skulle. Jo da, vi kaster oss videre derfra. Langt, da. Ja, triller litt ned, men jeg tror vi har noe der.
Ligger du parkert? Nei, jeg er jo gutta faktisk parkert på putt, så nå er jeg plutselig avhengig av å gjøre et veldig godt kast. Du vil ha FDN jobbe en gang til, da. Bare prøve å få ned fra meg. Det. Første. Der tenker jeg en god. Kom igjen da. 1, 2, 3. Rett i 3. Nei, det er så krise det. Det funket. Åh, det er så krise det. Deilig, ass. Det var litt mindre enn optimalt dette også. Au! Gå inn i der da. Det er vel en putt. Nei, det her var litt vanskelig det, Benny. Det er noe sånn... noen greiner her også. Vi prøver. Ok. Sett deg nå derfra. Ja, det tror jeg. Bra, men. Alt er bra med en second layup. Oh! Hadde trua også? Jeg mener om å si at jeg hadde også. Dårlig footing. Ikke fokusere på fjeset Benny nå bare. Ikke se på Benny. Yes! Viktig. Bra jobb. Viktig. Da har vi hentet inn et kast, da er vi likt igjen. Da kan vi begynne å plukke. Hull 5, 68 meter. Her kaster man egentlig litt blindt. Du står over, skal over kulen. Så ser man et lite flagg, den ligger ned til høyre der. Dette må være perfekt for å få den inn, Benny. Ja. Dette her er jo som skapt for meg, egentlig. Renner med birdie? Ja, jeg vil jo ha det. Kjempekast. Nydelig, Benny. Den så jævlig bra ut. Altså, den så sjukt bra ut! To perfekte. Nei. Nice, han, din jævel. Nei! Poeng på han her nå. Oi, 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 oi. Ja, jo, du mistet han nå. Ledelsen. Jeg hadde bommet. Da har vi kommet oss til hull 6. 86 meter. Her er det jo egentlig igjen en lang turnover, eller en forehand. Det er jo et par hull som passer dere godt her nå, Benny. Ja, dette er jo et forehand-kast. Om jeg ikke kaster for langt, for det er jo en god nedover. Tenker du at her er det på en måte lurt å være aggressiv, eller? Ja, jeg synes egentlig det. Bra, Benny. Det var veldig bra. Den kan ikke være så gæren. Jeg tror den er for lang. Tror du? Jeg er ikke forbi kulen. Oi, oi, oi! Det var en rute. Det var jo ruta si, det. Hadde jeg hatt den for den, skal jeg kaste for den her. Da blir det pjøl. Litt kort. Det er jo stort sett du og han som står bak kamera nå som redigerer alle filmene på YouTube. Yep.
Hva er på en måte din motivasjon for å kalle det prosjektet discgolferen, som vi er en gjeng som gjør? Først og fremst er det jo liksom gøy. Altså, jeg er jo såpass interessert i det at jeg synes det er morsomt, egentlig alle aspekter rundt det. Og så har jeg jo lagd mye film før, så synes jeg den delen er gøy, så nå kan jeg liksom kombinere to ting da, som jeg synes er ganske gøy. Så, ja, så er det morsomt å liksom utvikle karakteren discgolferen om du vil, i den retningen jeg har lyst til, blant annet. Jeg skulle ønske det bare var en karakter. Noe av det er veldig genuint også, dessverre. Ja, det er det. Ja. Det er det altså. For det skal jo sies, vi har jo aldri noen plan, eller noen manus, eller noen tanke, for vi går jo ut, spiller en discgolf, og så blir det hva det blir. Dere redigerer. Ja. Jeg ser ingenting før det ligger på YouTube. Det så det er alltid like spennende for meg å se hva som kommer, som faktisk det er for dere. Så, ja, det er gøy. Ja, det er gøy. Det er kjempemorsomt. Jeg synes det er veldig gøy å være med på. Jeg synes det er gøy at vi er en gjeng. Altså, vi gjør dette fordi vi synes det er gøy. Ja, ja, nettopp. Oi. Det er et dårlig forsøk. Står jævlig kinket til. Ai, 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 for en putt! Et poeng til. Her. Bra. Tallikbanen på seg. Altså, det er et fantastisk naturområde vi er i. Og så har de bygget opp hele banen med både en hvit, som er den vanskelige løypa, og en rød, som er en lettere løype, så du kan velge vanskelighetsgrad. Vi spiller jo den hvite i dag. Men skal jeg vise deg noe som er enda kulere vann man har fått til på alle T-padsa? Følg med på det her. Alle T-padsa er laget med naturlig materiale. Det er grus, det er stokker som er T-pad. Og så er det litt ekstra bonus at alle T-signsa også har en QR-kode med en bonusinfo. Så du kan skanne den, så kan du gå inn og få litt sånn ekstra bonusinfo om hver eneste hull. Hull 7, 74 meter par 3. Dette er jo egentlig et heisekast. Bør jo kaste, passe minekast ganske bra, sånn at jeg gjør dette for å få den gjennom, Benny. Ikke så bra. Her er jo, må vi satse på Remi. Med bedre kast på han enn på meg. Treebird. Tror vi ligger på akkurat samme plass. Før jeg kaster nå, så ser jeg en liten mulighet for å hente et kast. Har du ikke drua? Kanskje, kanskje. Putt, det. Vi ser da. Jeg går for den. Det går jo ikke an! Nei, det går jo ikke an! Jeg til og med feiret! Hvordan går ikke den inn? Nei, det er... Midt i! Neis! Det er... Ja, det er meg og Niklas Antila. Ja, det er noe sammenlignende seg med det. Ikke noe tvil om det. Yes. Og så kommer en skikkelig utfordring på hull 8. 206 meter, par 5. Går egentlig ganske rett i starten før vi skal over en kul. Over en liten dump, og så ligger den opp til venstre. Hva blir strategien her, dere som er to, Benny? Her er det jo å være aggressiv. Den ene er aggressiv, den andre er mer passiv i det første kastet. Her bør det være en fordel å være to, når det blir så lange meter. Helt enig. Og så er det jo veldig mange trær på begge sider, som du har mulighet til å treffe. Dette er gøy. Ja. Oi,
Nei. Fairway. Altså, jeg har en liten høne å plukke med det hullet her, fordi her har vi jo spilt en TikTok på Norges vanskeligste hull. Det gikk ikke så bra, men nå har jeg planer om å klare på par. Åh, så griplocker jeg! Kanskje 7-8, men nå hang den igjen i fingeren, så nå blir det fort det samme. Du er jo ikke så veldig aktiv kanskje på YouTube-kanalene, men du har vært med på noen videoer og vært med på noen livesendinger. Ja. Hva er det du synes er gøy med på en måte disc golf da? Nei, disc golf, jeg synes det er ålreit, for at som sagt, jeg er ikke veldig glad i å gå ut i skaven og uten mål og mening, og jeg synes det er veldig ålreit å holde på med nå. Kommer ut i naturen, og så synes jeg det er gøy å være med sosialt med kamerater og sånn ute og kose med deg og kaste. Det er jo gøy at vi nå har vært kamerater i snart 35 år, og fortsatt har en felles hobby. Det er jo helt spesielt, egentlig. Så er det jo gøy også, at det er litt sånn kniving, litt sånn vennskapelig. Det skal jo være av det. Det er alltid moro. Her har jeg bortimot null, så her blir det egentlig bare å prøve å komme seg litt rundt, og litt ut på fairway, tror jeg. Noe sånt. Tror jeg så greit ut. Nei! Prøv noe lignende. Pent. Litt i feil bare. Hvordan føles det å ligge under? Tjener du det på handklappet? Lenge igjen. Lenge igjen? Ok. Men sånn får den har jo ikke jeg. Det klarte vi ikke. Så da setter jeg min bit til det. Og går. Nei! Det er jo muligheter for et innspill her. Det må jeg jo påstå. Hvis jeg får lagt denne opp ordentlig nå, så taper jeg i hvert fall ikke et kast. Den ser grei ut. Den ser jo veldig, veldig bra ut da. Jo, parkert, Jon. Den tar jeg. Men nå kommer den. Mr. Ready. Du klarer kanskje å redigere det her til å bli treff uansett, selv om du ikke setter den? Ja, ja. Jeg klarer å legge på et ekstra kast på deg, for eksempel. Nei, ble ikke nok over. Det er noe dritt. Legg den opp du, så skal jeg gå for den. Det er jo ikke rettferdig. Egentlig er du rettferdig, for det skjedde jo med meg i sted. Jo, det er sant. Jeg bare tenker at vi ikke bruker opp så mye telefonen på det. De gjør seg ferdig med å finne ut om de har mistet en disk eller ikke. Nei. Kan jeg faktisk hente et kast? Det var nesten så jeg trodde den datt ut også. Men den tar jeg. Liten hevn på hullet også.
hull 9, 82 meter par 3. Her har jeg hørt at de har endret litt etter vi har vært her. Men vi spilte det sånn som vi ser på dronen. Egentlig et ganske rett kast, eller en høy heiser. Hva blir strategien deres, Benny? Samme som vanlig. Vi spiller to stykker. Her må den ene gå ordentlig for den, og den andre må være litt mer passiv på kastet. Ja. Jeg er så sjukt fornøyd med at jeg hentet en kast her. Får T-padden. I tillegg klarer å komme tilbake fra det par femmen der. Det hjelper ingenting hvis jeg surrer på et sånn enkle hull som det her. Bare mellom gapet nå, og så har vi en putt. Yes, det er så fint, vet du. Lander borti der. Kanskje bare en putt. Å, det er pent det da. Det er ikke like langt, men jeg tror vi må litt nærmere for at vi ikke skal tape en til, Benny. No pressure. Du vet hva jeg feirer med da. Da feirer vi med en jordbærstang. På blodsukkeret ditt. Jeg tror jeg ville lagt opp, kanskje. Jeg skal gå og se. Den er ikke trygg. Du skulle bare gå for en sånn. Bare kjør. Alt du kan. Legg opp du, så vi ikke tar... Ja. Gjør vi det? Ja. Bra løp, gjør vi det. Bra. Bra putt. Det er et kast til. Nå er vi jo ferdig med front nine, og vi er jo helt likt. Tenker du om strategien for back nine nå, Remi? Det blir jo tale igjen da. Ja. Nå føler jeg vel litt sånn her Olsen-banden her i går. Liksom Egon Olsen i front her. Jeg tenker jo at det er litt på tide at vi gir litt skryt i banen her også. Ja, ja. Altså, det er veldig mye god skilting. Jeg synes det er kult at der det er litt lengre partier å gå, så har de lagt opp tau, så du i hvert fall ikke går feil. Og så er det jo, jeg synes jo, alle hullene byr på litt forskjellig utfordring. Absolutt. Lange hull, det er korte hull. Nå kommer vi til et hull med en mando. Jeg føler at vi liksom får brukt hele repertoaret. Det store repertoaret. Om det ikke er så stort, så er det i alle fall gøy å få testet seg. Yep. Så Skjerva, det er på topplista mi av baner jeg liker godt, altså. Veldig gøy å spille. Veldig, veldig gøy. Så er jo området helt sinnssykt, da. Se utover her, da. Det er jo naturopplevelse. Så er det krakker, da. Det liker du. Liker bra. Da er vi på hull 10, 154 meter par 4 med en mando etter ca. 75 meter. Her er det fordel med både lengde og kontroll. Hva tenker du her, Benny? Kjøre en forehand litt ut til venstre for å legge seg opp så man kan komme seg rundt mandoen på neste. Fantastisk hull. Pass på den der, du ser denne grana der. Hva er det? Mulig. Det hullet her synes jeg er litt vanskelig. Jeg tror vi bare prøver å komme så nære som mulig mandom, og så spiller vi oss inn derfra. Ser ganske fint ut. Ikke fede for mye. Ja, tror vi har et greit innspill. Ja, det ble stille herfra. Det betyr at jeg synes det så ganske bra ut. Ja, Benny. It's all up to you.
tror jeg er litt krise. Jeg tror ikke det. Jeg tror den er ganske kort. Mandoen er det et godt stykke til mandoen der. Det blir roller, det. Prøv å tenke litt. Nei, jeg må faktisk opp. Oi! Kjempeløsning. Ikke gli sånn av, mener. Jeg er digre! Det er i hvert fall en putt, tenker jeg. Det er riktig. Det er så deilig. Jeg liker det, altså. Du ikke kunne blitt så mye dårlig. Jeg skjønner ikke helt hva jeg dreier med der. Det må jeg innrømme. Overtenkte det litt. Så lenge jeg gjør det, så er det kanskje greit allikevel, da. Se fra når du er klar, så ikke bruker så mye film. Teip, ja. Idioter. Skal han ta et kast på oss da, Benny? Dette her er jo... Benny klarer jo å beregne den vinden her ganske mye da. Når det går oppover så blir den jo mye mer overstabil og... Ledelsen da? Ja, det kan vi ikke ha noe av. Skal du ikke teppe ut den der? Der? Jeg skal alltid ta den lengst unna. Hull 11, 95 meter par 3. Dette er sånne hull jeg synes er veldig gøy å kaste. Kaster egentlig helt rett frem. Går litt nedover, så er det egentlig bare at disken jobber på slutten. Får du til dette her med å få den din da, Benny? Dette synes jeg er vanskelig å gjøre. Altid vanskelig synes jeg det er å kaste nedover. Jeg elsker det. Her håper jeg henter et kast. Klar. Langt venstre, tror jeg. Nei! Det er kjedelig. Hvis den datter rett ned, så hvis jeg over, og så bare flyter ned. Vi burde ha en putt der. Fy faen. Da må han, skogens kongle må jo sette den der nå. Det er ingen tvil. Når kameramannen står og forteller og heier. Kameramannen ser på seg selv som crew av duoen. Så jeg er egentlig 3-1 her. Nei og nei. Ja. Good. Hull 12, 129 meter par 4. Et ganske spesifikt kast, hvor du skal ganske rett frem. Og så når du har kommet i enden rett etter treet der, så skal du plutselig rett til høyre. Tenker du om det her da, Benny? Dette er jo et hull som er egentlig helt perfekt for meg. Bare jeg kommer bort til... hjørnet. Ja. Her kan det fort være en fordel å være 2. Helt enig. Vi vil gjerne ha en gør. Da dropper jeg oss inn. Det må jo være optimalt. Tror du det var ganske bra?
Det er krise. Den er fin. Kjempebra. Midt i fairway. Den er kanskje 10 meter, tror du det? Åja. Greit nok. Kom igjen da. Ja, ja. Vi ga det et forsøk. Igjen. To sånne i dag. Bra, Jon! Idioter. Hull 13, 75 meter på E3. Det er vel egentlig en forehand eller en turnover backhand med et lite stup bak kurven. Aggressiv her, eller spiller dere litt rolig, Benny? Her er vi aggressive. Helt perfekt hull for min forehand. Her er det jo turnover, Leisa, men jeg tror vi kjører turnover. Nei, nei, nei. Skal jeg gi det bort nå? Og det er nydelig. Wow. Parkert. Livet parkert. Oi, oi, oi. Nice. Har ikke Benny touchen, vet du? Da blir det sånn. Satan. Nei, vent litt. Det er litt for langt også, vet du. Oi, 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 oi. Nå som vi har, nå har vi jo prøvd litt forskjellig format i år. Vi har prøvd både skins, 900 challenge. Vi har begynt å spille med litt av de beste spillerne i Norge. Mm. Vil du tease litt mer om hva som kommer i fremover, eller? Fremover, ja. Vi har jo ganske mye forskjellig egentlig, men det er som du sier, vi prøver å prøve litt nye formater hele tiden. Spille med litt... Gjør litt sånn challenges med proffespillere er noe vi prøver ut litt nå. Prøver å gjøre litt mer av det. Men også muligheter for å liksom bringe tilbake skins-formatet for eksempel. Lyst til å prøve å gjøre det kanskje på en litt annen måte. Litt sånne ting. Ja, mest i lengre formatet da, som kanskje er litt i da. Så har vi jo spilt inn noen episoder av noe veldig kult som kommer. Vi har spilt inn en episode. Med flere som er planlagt, som jeg tror kan slå an. Og så gjerne kommenter under også, hvis det er noe dere tenker hadde vært gøy å se mer av på YouTube. Men vi kan vel si, det kommer mye gøy. Det kommer veldig mye gøy. Så, søndag klokka 6, ny video. Every Sunday. Bra putt! Kjempefornøyd med den. Får vi prøve da? Jeg tror Remi hadde håpet å slippe å gå ned dit. Ja, det var mest det som var tanken her da. Minst mulig bevegelse.
Det er jo ikke bra. Det er jo ikke det. Sett du den der da? Bra. Hull 14, 81 meter på E3. Kaster omtrent rett nedover før du skal til venstre for Mandon, som dere snart ser på venstre side. Dette er vel ikke noe du synes er gøy i det hele tatt, Benny? Overhovedet ikke. Dette her er noe av det verste jeg vet å kaste. Da håper jeg at jeg kan klare å treffe og plukke et poeng. Fint. Da går jeg for den. Jeg tror det er mandobom. Det tror jeg også. Det var jo early release, så det sang etter. Det trenger vi nå også. Litt lang putt, bare. Nei, f**k! Åh! Sånn er Benny. Da slipper vi å miste et poeng, hvertfall. Trenger den bølgen her. Jeg vet den er for lang, men jeg skal gå for den. Ikke så dårlig forsøk, faktisk. Jeg får ta det paret der. Hull 15, 73 meter par 3. Egentlig helt rett. Kurven ligger på tuppen der, så du kan få en liten sånn dødsputt. Aggressivt igjen, Benny. Nei, her tror jeg vi må bare kaste noe som går helt rett, og sørge for at vi ligger nærmest kurven. Nei! Jeg treffer ingenting å ligge ved putt. Nei, så sjukt. Nei! Her må jeg faktisk legge opp. Jeg har ikke noe valg. Kan ikke tappe mer enn et kast her. Hva er det da? Det er gnien seg i hendene. Jeg bare varmer opp til min. Det var ikke fordi jeg var glad for at dere bomma. Å, bra putt. Ja, tre hull igjen. Nå leder dere med en. Litt mindre enn jeg hadde hoppet på. Ja. Men det viktigste er at du slår deg. Og har du gått vekk fra den minnen mitt 8-10 kast, ned til bare å vinne? Det er jo ikke hver dag vi slår en proff, liksom. En discgolfer. Det er det dummeste jeg har hørt. Hva tenker du på slutt nå? Jeg kan si såpass at det er to helt greie hull igjen, og et veldig vanskelig et. Ja, men da vil jeg si at vi tar mange hullvar igjen, og tre igjen. Da tar vi tre kast på det. Ja, plutselig bare ledelsen har all ydmyk. Jeg bare følger etter Benny. Det er det, tenker jeg. Det han sier. Det er en veldig fin regel i livet. Hull 16, 71 meter på 3. Egentlig en rett kast med en liten høyseslutt. Burde egentlig passe meg veldig bra, men vi kan vel kåle at du nesten acea det hullet her, Benny. Ja, jeg hadde vel kanskje tidenes kast der, egentlig. Med essens? Mhm. Nei. Jo. Okay. Gikk litt langt til venstre, gjør den ikke da? Den tror jeg ligger bra.
Og det er fin kast. Wow. Traff kurven. Benny. Ja, bra kast. Nå slår vi over til nordnorsk. Kanskje en putt? Jeg føler at dette her er litt sånn... Er du i gang? Ingenting som er mer gøy enn en liten voice crack. Nei, det er faktisk ganske morsomt. Dette blir litt sånn matchavgjørende, tror jeg. Setter jeg nå, så er det håp. Sender jeg denne forbi, og de tar birdien, da er det egentlig litt kjørt. Denne trenger jeg, enkelt og greit. Bestemt nå. Det er så deilig. Det er hopp. Hull 17. 167 meter par 4. Er vel faktisk egentlig ikke noe bestemt fairway her, så her er det egentlig bare å velge litt selv om man velger å gå. Hva tenker du, Benny? Her er det jo på en måte det er langt til kurv. Ja, og så er det veldig mye trær du kan treffe. Du må bare bite meter i starten for å komme deg nærmest kurv som mulig. Litt sånn fritt valg på rute, så får vi se om noen klarer å hente noen poeng her da. Den nærmer seg nå slutten. Det var jo ikke bra da. Oi. Den tror jeg har blitt bra. Ja. Nei! Ja, pent kast. Oi, den, det var jo kjempebra. Ja, bra vi har, Benny. Jeg tror det er for langt for å nå frem, men jeg er nødt til å bare gå for det for å ha sjanse til å hente noe kast. Nei, nå er jeg redd det ryker. Det innspillet her, det må være i nærheten. Jeg håper. At det kommer en kjenning fra Lillehammer. Skogen vant på Lillehammer nå. Jeg tror kanskje han er tilbake. Altså, tenker du at jeg skal kreditere deg i det kastet her? Jeg synes egentlig at du sa du dissa meg for at du egentlig ikke skulle ta råd av meg. Men så gjorde du det, altså. Ja. Veldig bra. Det tror jeg er ganske safe. Bra. Oi. Au. Min ligger på en halv meter, så nå kan jeg faktisk ta det kastet jeg håper på. Oi, fin putt. For par. Da må jeg hente ett kast på siste hull, da. Ja. Det må du. Siste hullet. Minus to på dere, minus en på meg. 90 meter, enten forehand eller turnover. Tenker du det? Hva er strategien for siste hullet nå? Holde deg unna. Holde deg unna? Ja, så langt det lar seg gjøre. Ta så enkelt som mulig, for vi skal ikke drite oss ut nå. Nei. For å tape, det er krise.
Det er dere først, da. Ja. Og da skal alt avgjøres, Benny. Siste hull. Hull 18, 90 meter par 3. Tenker du at dere tar seieren hjem, eller hvordan passer det hullet her? Vi skal egentlig rett frem, og så er det en liten turnover til høyre på slutten. Dette her burde vi jo greie. Men her kan nervene slå i spill. Veldig spent, og kurven er i tillegg hengt opp, så den henger på slutten mellom disse to stolpene. Fantastisk avslutning på banen. Ikke den er dum. Vi ligger i hvert fall inne der et eller annet sted. Oi, oi, oi. Da må vi ta den der, Emil. Det er omtrent det jeg prøver på. Nå. Oi, oi, oi. Det var det beste jeg fikk det. Det var gar et godt forsøk. Det betyr at jeg har gitt meg selv en mulighet nå. Sette denne, så jeg er sikret. Minimum, uavgjort. Da må de settes inn. Bomme. Så er det egentlig gjort. Vi må fortsatt sette vår, da. Vi slutter i ekte discgolferen-stil. 18 hull for å bomme på en 5 meter airball. Det er jo ikke mulig. Jeg er lengst unna. Nei, ikke sant. Nei, så teit du er. Var det mulig å være så dum? Alright, takk for kampen. Nydelig innsats. Moro var det.